Nå skal vi få inn vår neste gjest, som en artist som har en unik evne til å sjarmere folk. Han har allerede vunnet Eurovision en gang i 2009 med låta Fairytale. Nå han straks klar for sin andre internasjonale Grand Prix-finale. Se på det her. 378 934 stemmer fra Østlandet. Vi har en vinner i Melodi Grand Prix 2009. Ta vel imot Alexander Rybak. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts. Let's fire out a song. Step one, believe in it, sing it all day long. Step two. Vinneren av Melodi Grand Prix 2018 Alexander Rybak. Ta vel imot Alexander Rybak! Så gøy at du også her. Jeg må bare si, hvis folk tenker sånn der, ok, nå har han blitt helt diva etter 2 Grand Prix-seiere, sånn, Ja. det her faktisk en gave Ja. til dere. Tusen hjertelig Det takk. en jente med cystisk fibrose fra Nederland, som var min største fan, helt til hun ble deres største fan, så dette her blir hennes største dag. Nei, ja, tusen hjertelig takk. Så for deg, nå det... Det er alle med gave. Ja, det var veldig hyggelig. Tusen hjertelig. Ja, men jeg skjønte at det her dagen for å ta med gaver. Veldig slitsomt for Solveig Kloppen og Jo Nesbø bak her nå. Ja, det... De løper desperat rundt og leter backstage. Jeg håper selvfølgelig at Thomas og Harald kan jo hete, ikke sant? Det kan de hete. Men dæven, jeg visste ikke at vi var svære i Nederland. Der dere. Vi det, ja. Yes. Det er Fredrik, pass deg nå. Det må jeg si, det er et marked jeg ikke har tatt ennå. Så der er dere foran meg. Men du, Alexander, du har jo vært mange ganger gjest hos oss, og mange ganger gjest hos Fredrik. Hvor trives du Med glede. best? Nei, jeg synes dere er liksom flinke på hver deres måte, liksom. Men det vakreste av dere er jo selvfølgelig Lindmo. Det er jo så lett er det. Herlig, da. Og det er vi enige i. Ja. Men altså, nå er du... Nå... Men det er jo sant. Ja, bra svar. Men nå er du tilbake i Grand Prix-sirkuset. Du vant den norske finalen. Og Takk for alle stemninger, må jeg si. hva tenker du da når det går jo for at nå vinner jeg dette her for andre gang? Nei, det gikk ikke opp for meg, faktisk, Nei. den kvelden. Du så litt forvirret ut da du fikk resultatet på... Ja, Ja. fordi jeg har blitt veldig sånn perfeksjonist med årene, og jeg har begynt å forberede meg på alt mulig rart. Og det viste seg at jeg var forberedt på alt den kvelden, bortsett fra å vinne. Så hele den seierstalen Den var ikke forberedt. Nei, og å synge vinnerlåta en gang til, alt var bare et kaos. Men glad var jeg. Glad var du. Hva er ditt forhold til Eurovision, da, Fredrik? Du, det hva skal jeg si? Jeg har vært journalist, som reiste med. Jeg var faktisk der i Roma da Carola vant med Fremling. Ja, du var det, ja. Det er et moment. Det var litt stas. Men da var jeg... Det jeg husker best fra det var at jeg reiste... Jahn Teigen var noen sånn ekspertkommentator. Så han var med. Det året. Ja, og han er jo veldig sikker på at han har hatt masse tidligere liv. Så han var jo... Roma ble jo et kick av en annen verden. Han hadde aldri vært i Roma før, men han hadde vært masse i Roma. Ja, ikke sant? Så det var et sterkt minne derfra. Ja. Så Jahn Men Teigen, det stolteste øyeblikket vi har er jo Alexander som står for, og jeg tror ikke... Ja. Jeg må bare si at jeg tror ikke folk skjønner at han er ikke bare en som vant den internasjonale finalen, men ingen har vunnet den internasjonale finalen med flere poeng. Nei. Det er jo helt vilt. Og du vant jo den da i 2009 med Fairytale, og fikk jo da, det var jo Rybak-feber over hele Europa. Husker du hvordan det var da det sto på som verst? Hvor hysterisk det var?
Jeg var vel ikke så flink til å si nei til ting. Altså, jeg tenkte at jeg var Supermann og klarte å få med meg alt i Europa. Så jeg sa vel ja til alt for mye. Men Se på meg, du sa ja til også. 4 ganger meg der. Nei. Det var, ja, så var det med å likevel tørre å bare være med på det og nyte moroa. Og jeg husker jeg bare stolte blindt på alle som bare kunne ligne på autoritære personer. Så jeg bare... Det var sånn autografsession i Moskva. Og så det ble bare helt hysterisk. Det var mange tusen mennesker. Og så var det til slutt en dame som tok meg hånden og sa «Alexander, nå er det ikke safe for deg. Nå må du bli med oss, nå må du bli med meg». Og så ledet hun meg til et sånt telt. Og så begynte hun å klemme meg og kysse på meg. Det bra sjekketriks. Men jeg hun var så autoritær. Så jeg bare... Ja, men det det jeg sier. Det regel nummer 1, og det pasta for autoritære kvinner. Det livsfarlig. Ja, altså... Og menn. Men apropos damer, hvordan står det til på den fronten nå? For nå det jo nytt sirkus, ny mulighet. Ja, nei, For Fairytale handler om kjærlighetssorg. ja, den har jeg ikke lenger. Jeg hadde en flott periode med Tinder. Og så Det et sitat. Jeg hadde en flott periode med Tinder. Det var egentlig det som var Grand Prix-sangen min. Hvor du var på Tinder? Ja. Du en kjent person. Om jeg er kjent på Tinder? Du jo en kjent person, du kan ikke være på Tinder. Jo da. Kan kjendiser være på Tinder? Eller, nå Hva skjer? er jeg jo ikke det lenger, da. Fordi jeg har funnet en jente som ga meg følelsen av at jeg rundet Tinder, rett og slett. Jeg møtte henne der, da. Ja, så du vant Tinder? spillet. Du møtte henne på Men Tinder. hvordan reagerte hun da når du... der Alexander Rybak, ja. Han liker jeg, alt jeg på å si. Det må du spørre henne om. Jeg reagerte i hvert fall... Jeg var veldig glad da hun sendte meg en melding som var veldig ulik alle de andre meldingene jeg fikk på Tinder. Hun spurte bare, skal vi finne på noe? Og så svarte jeg ikke. Nei, det håper jeg ikke. Ja, men, og så sendte hun meg en melding en gang til og sa, hva med lørdag? Og jeg tenkte, her det en som tør å bjude deg på. Ikke sant? Bjude deg på. Så hun har blitt... Hun verdens herligste jente, og faktisk i går fikk jeg vite at hun sparer 100 kroner hver uke nå til at vi skal dra til Disney World sammen. Og det så viktig for en artist å ha en person som finansierer for seg. seg. Ja. Det så bra. Men dere kommer til å bli veldig gamle folk i Disney World hvis hun sparer 100 kroner i uka. Det tar jo kjempelang tid. Men det liksom mer drømmen. Det, vet du. Ja, det. Men Fredrik, hvordan møtte du sammen med Maria Bonnevie? Hvordan møttes dere? Jeg kjørte jo samme strategi som dama til Alexander. Ja. Det jo egentlig. Ikke gi seg. Men vi møttes jo, altså formelt møttes først, bare møttes. Det var på TV. I talkshowet ditt. Jeg intervjuet henne, ja. Ja. Så men det var profesjonelt. Ja. Jeg intervjuet henne, og vi så ut som 2 14-åringer som var litt rødmende også, men det var ikke egentlig noe der. Men har du sett akkurat det på TV senere da? Har du klart å se det? Nei, men og det vil jeg ikke heller. Nei. Men nei, jeg har ikke det. Men det har vi her. Nei, vi har ikke bare Fordi at det bare vet jeg at det kan ikke ha sett bra ut. Nei. Men nei, også var det senere så måtte jeg kjøre litt sånn strategien. Den derre ikke gi meg. Kultisering. Men hvor lang tid tok det fra det første intervjuet til du tok initiativ til noe mer? Det tror jeg gikk et par år, altså. Det var såpass. Ja, det var ikke noe mystisk med det første intervjuet. Jeg veldig profesjonell på disse tingene. Men du godt etablert nå, og du sier jo selv, du skjønner ikke hvorfor kjente mennesker på Tinder, men vi har tenkt den tanken at hvis du på Tinder, så tror vi at profilen din hadde sett omtrent slik ut.
Og du kan jo lese selv din profil. Vi kan jo påpeke at du Ok, har Fredrik, 48, det er jo feil. Ljug på alderen. ljuget på alderen. Jeg er 51, greit. Jeg er en nyfiken mann som er hur glad som helst. Ting jeg liker, trevliga samtal, storbysemester och människor som får mig att skratta. Är du också nyfiken? Swipa höger och fråga iväg. Jeg tror vi Ja, det er fælt. har fått treff på det. Jeg får nesten litt lyst til å legge det ut. Ja, bare for å Bare se hva som se skjer. hva som skjer, ja. Bare si fra hjemme at det er bare Kan være greit å gi en heads up. Fredrik, du blir med oss videre. Alexander, tusen takk for at du var med oss, og lykke til i Eurovision. Ja.